En ganske mye omtalt kommende TV-serie skal ifølge en lekkasje som kom i januar i år, for aller første gang bringe til skjermen de heroiske legendene fra det sagnomsuste andre tideverv i Midgards historie, som dere ser markert her. Ok, veldig bra, kanskje vi kommer tilbake til dette. Når jeg leste dette så tenkte jeg, ok, heroiske legender, ja vel, sagnomsust, ok. Vi var ikke helt sikre på hva de tenkte på, men jeg tenkte det kunne i hvert fall gi oss en anledning til å se litt nærmere på dette tidevervet, altså Second Age på engelsk. Og en grunn til det er at jeg går ut fra at det er det av tidvervene i Midgards historie som Tolkien-fans flest vet minst om. Og det er det veldig gode grunner til. Jeg tipper at de fleste av oss kjenner oss ordentlig hjemme i slutten av tredje tidverv, med hobbiter og gode venner fra Ringenes Herre og Hobbiten. Og de to bøkene, Hobbiten og Ringenes Herre, de utgjør til sammen omtrent 1500 boksider, og de lar oss få tredje tideverv, slutten av tredje tideverv, på nært hold. Vi kan virkelig liksom gå inn, og mange lever seg på en måte inn i den tida. Og så har vi første tideverv, som er det som Silmarillion for det aller, aller meste handler om, og som for øvrig også er skildret i senere år gjennom særutgivelsene av tre av de såkalt store fortellingene derfra, nemlig Hurins barn, og fortellingene om Beren og Lúthien og om Gondolins fall. Om vi legger på The History of Middle-earth, altså denne her digre bokserien med etterlatte manuskript fra Tolkien, så er det snakk om mange tusen sider på første og tredje tideverv, men da er det mange varianter av det samme stoffet. Og så ber jeg allerede nå om unnskyldning dersom noen der ute trodde at jeg nå kom til å holde meg til kanon, det vil si at jeg ville regne som historie, sann historie, de bøkene, verkene som ble utgitt i Tolkiens egen levetid, som i dette tilfellet mest er Hobbiten og Ringenes Herre, eventuelt pluss Silmarillion og ufullendte fortellinger da, men de ufullendte er ufullendte. Men i alle fall, vi vet veldig mye om første og tredje tideverv. Da er det noe annet med andre tideverv. Det som Tolkien ga ut i sin levetid, det begrenser seg til en sånn kort historie, altså hva som skjer i enkelte år og sånn, på 3,5 side i Ringenes Herre, og 2 sider i kronologien, og så er det noen referanser i selve teksten ellers. Men det er snakk om veldig få sider. Går vi i Ringenes Herre? Om vi går til materialet som er utgitt etter at Tolkien døde, så er det, dette telte opp, ca. 89 sider i ufullendte fortellinger, og så er det 28 sider i Silmarillion. Så er det selvsagt mye mer å finne i The History of Middle-earth, som vi kommer tilbake til, men det er for en stor del tidlige versjoner til de tekstene som endte opp i nettopp Silmarillion og ufullendte fortellinger. Ok, med andre ord, det er egentlig ikke så mye å hekte seg på i andre tideverv. Og derav arbeidstitelen til dette innlegget, altså andre tideverv, om det er stebarnet i Tolkiens forfatterskap. Det går nemlig an å oppfatte andre tideverv som en slags veldig lang transportetappe, hvor det ikke egentlig skjer så veldig mye. Men altså en transportetappe med noen få elementer. Det viktigste som skjer er at ondskapen reiser seg på ny etter at Morgoth ble beseiret på slutten av første tideverv, og at øyriket Numenor synker i havet fordi de fleste av dem som bor der, med kong Ar-Pharazôn i spissen, lar seg lokke
folke til å dyrke sammen Morgoth i et slags syndefall. Jeg ber på forhånd om unnskyldning til de som eventuelt ikke har lest Silmarillion nå, men vi kommer tilbake til dette. Ok, men altså, relativt sett ikke veldig mye hos Tolkien om andre tidverv. Hvorfor det? Hva skyldes det der? Det mest opplagte svaret, det kan synes å være at andre tideverv ikke sprang ut av noen selvstendig litterær skapertrang, men først og fremst skulle fylle en funksjon. Nemlig den funksjonen å koble sammen det gamle legendarie Tolkien hadde skrevet på helt siden ungdommen, altså det, først og fremst fortellingene om første tideverv, da, koble det sammen med Ringenes Herre, som han nesten litt tilfeldig kom til å sitte og skrive på fra 1937 og framover. Og jeg tror at det der er en fruktbar innfallsvinkel, men en som må suppleres ganske mye. For eksempel så ble både Tolkiens tanker om andre tideverv og innholdet i Ringenes Herre påvirket av hverandre. Ok, men hva er det jeg sier nå? Sier jeg ikke egentlig at andre tideverv bare er fugemasse? Det er fyllstoff, liksom. Alle som har lest Humphrey Carpenters biografi av Tolkien, eller Tolkiens brev, vet jo godt at mannen vår fra tidlig barn, eller helt siden barndommen, hadde hatt en drøm som kom tilbake en rekke ganger om en kjempesvær bølge som tårnet seg oppover og uavvendelig druknet et grønt land. Altså kjernefortellingen om hvordan Numenor synker i havet og faller. Så dette må altså ha vært der helt i Tolkiens liv, helt uavhengig av første og tredje tideverv. Og ok, det var det kanskje. Men det finnes absolutt ingenting i de digre papirbunkene som Tolkien etterlot seg, som tyder på eller viser at han skrev en eneste linje om denne drømmen før tidligst i 1936. Og det er heller ingenting som tyder på at det han da skrev, og som jeg skal snakke litt om, at ikke det fra aller første stund var tenkt inn som en del av dette legendarien, denne mytologiske konstruksjonen. I en tid så var imidlertid dette stoffet tenkt som et forbindelsesledd mellom første tideverv og ikke tredje tideverv, men vår tid. Så ja, kanskje fjerde eller femte tideverv da. Men altså ikke en kobling mellom første tideverv og tredje, men direkte til vår tid i dag. Ok. Jeg tenkte at vi da i folkeopplysningens navn kunne ta en rask kikk på hva som faktisk finnes av stoff om andre tideverv, og da får vi samtidig et innblikk i hvordan disse tankene om det utviklet seg hos Tolkien. En eller annen gang, sent i året 1936, så begynte Tolkien å skrible en skisse, outline, av noe som han kalte Numenors fall. John Garth, som jo var emne for et tidligere Hartedine-møte, fordi han ga ut en bok for ikke så lenge siden. John Garth, han tror han kan tidfeste startpunktet når Tolkien begynte å skrive akkurat dette her, til mellom 5. og 8. desember 1936, fordi han mener at det kommer, at Tolkien blir inspirert av det, at han skrev en reklametekst for Hobbiten, hvor han skrev at den utspilte seg, og jeg siterer, «In the ancient time between the age of fairy and the dominion of men». Og Tolkien var jo sånn som på en måte ble trigget av sånne enkeltsetninger. Da. Ok, men Tolkien begynner å skrive på dette her sent i 1936. Litt senere så skrev han to litt mindre skisseaktige tekster på henholdsvis 5 og 7-8 sider, så det var ikke noen sånne storverker. Og mye av det vi kjenner fra Ringenes Herre og Silmarillion er på plass allerede i denne her fortellingen om Numenors fall. Numenor er altså denne digre øya i havet i vest, for de som ikke har lest Silmarillion og ufullendte fortellinger. Numenor er gavelandene som ble gitt i belønning til de menneskene som kjempet ved alvenes side mot Morgoth i første tideverv. Og Numenorianerne, de er store sjøfarere, men deres siste konge blir
forført av Sauron, som vi I hvert fall alle har hørt om, tror jeg, blir, altså, kongen blir narret og forført av Sauron til å tro at han kan bli udødelig om han invaderer Valanes rike I vest, Valinor. Og nå, jeg skal ikke kommentere de få bildene jeg kommer til å vise. Dette her et bilde tegnet til Silmarillion, eller malt til Silmarillion av Ted Naismith, hvor Ted av en eller annen forunderlig grunn har fått for seg at Norianerne seiler I vikingskip, som de neppe gjorde, får vi tro ut fra andre ting, men hvor det veldig dramatisk, hvor vi ser akkurat tida når Numenor, altså det rett før Numenor I ferd med å synke I havet, og vi ser I hvert fall dette digre tempelet til Morgoths dyrkelse som troner der oppe på åsen, mens altså de trofaste skip med Elendil og Anarion og Isildur og deres folk, de unnslipper katastrofen da. Men for poenget jo da at I sitt overmot og I sin dårskap så angriper kongen av Numenor Valinor med en enorm krigsflåte. Det som skjer da at Eru, altså Gud, endrer jordas form. Og etter at det skjedde, etter denne gigantiske katastrofen, så går jorda over fra å være flat til å bli rund. Og Valinor, hvor Valane, altså englemaktene bor, de kan heretter bare nås av alvene. Og Numenor altså synker I havet. I den siste versjonen av denne fortellingen om Numenors fall, så dukker for første gang Gil-galad, kjent fra Ringenes herre, opp, Mordor, og også forestillingen om et siste forbund mellom alver og mennesker. Altså det kommer allerede I denne teksten fra 1936-37. Omtrent på samme tid, sannsynligvis sent I 1936, så inngår Tolkien sin berømte avtale med C.S. Lewis, altså forfatteren av Narnia-bøkene og mye annet, om at Lewis skal skrive en bok om romreiser og Tolkien om tidsreiser. Og Tolkiens bidrag til dette, det han kaller The Lost Road, den skulle følge to figurer, far og sønn, fra det moderne England og tilbake til middelalderen og til folkevandringstida, og lenger tilbake I historien, for til slutt å ende opp I Numenor, eller på Numenor, akkurat på den tida da Sauron egget Numenorianerne til opprør mot Eru. Tolkien rakk bare å skrive fire kapitler av dette. To av disse fire kapitlene utspiller seg da I Numenor, hvor pappa Elendil forsøker å overbevise sin sønn Herendil, altså Herendil forsvinner, ja, det skifter noen senere, men forsøker å overbevise sønnen Herendil om at Sauron faktisk en skurk og en løgner. Men Herendil liksom, han har hørt på mye propaganda da. Om dette opplegget fra Numenors fall og The Lost Road, den tapte veien, om det var blitt gjennomført, så var det trolig andre og ikke fjerde tidverv som hadde endt opp som menneskenes tidsalder, altså den vi lever I nå. Da Tolkien skrev dette her, så fantes det ikke noe tredje tidverv som innebar at det var nødvendig å holde alvene på banen en ekstra omgang, og det ville vært mye lettere å knytte legendariet direkte, altså denne her, alle disse fortellingene som vi nå sier I første tidverv, men som I utgangspunktet hadde med England å gjøre, og det ikke sant, vi vet alle, det vanlig å si at Tolkien ville skrive en engelsk nasjonal mytologi. Og det ville vært lettere å få til hvis han hadde fulgt det opplegget her. Og koblingen til England, det jo en del av vitsen for Tolkien I utgangspunktet. Ok, her ser vi et par bilder av Tolkien og C.S. Lewis som trent på denne tida I sitt liv. Vi ser også at Lewis, han klarte faktisk å skrive ferdig noe, eller han var mye flinkere til det enn Tolkien. Så hans bok, Out of the Silent Planet, eller Reisen til Malakandra på norsk, den kom ut etter egentlig ikke så veldig lang tid. Det handler altså om en reise til Mars da. Og vi ser altså hvordan Tolkien skrev om denne slags avtalen dem imellom flere ganger senere her, altså at Lewis sier at det for lite av det vi liker I bøkene, og vi redde vi er nødt til å skrive noen selv, og så altså avtalen at
Lewis skriver om romferder og Tolkien om tidsferder. Og som vi ser, Tolkien skriver at etter at noen få lovende kapitler, så rant det ut I sanden. It was too long a way around to what I really wanted to make, a new version of the Atlantis legend. Altså Tolkien vil egentlig skrive om Atlantis, og det, da blir dette her Lost Road, altså det, han tenner ikke helt på den ideen. Da. Ok, The Lost Road. Den ble lagt til side, og vi vet egentlig godt hvorfor den ble lagt til side. Det var nemlig fordi Tolkien gjorde Hobbiten klar for utgivelse, og senere da han tvang seg til å jobbe med den nye Hobbiten, som altså det vi kjenner som Ringenes Herre. Mens han jobbet med Ringenes Herre, så skrev han en eller annen gang før våren 1942, han skrev en tredje versjon av Numenors fall. Den versjonen føyer seg på sett og vis inn I det bildet vi nå, mange år senere, kjenner av Midgards historie, altså som vi kjenner liksom fra Silmarillion og Ringenes Herre og sånn. For å si det med Christopher Tolkien, så den kongruent med legendariene, passer sammen med resten av det. Men I 1945-46, I en periode da skrivingen av Ringenes Herre hadde kjørt seg bommende fast, så skrev Tolkien en helt annen versjon av Numenor-fortellingen. En som ikke, jeg understreker ikke, var kongruent med Silmarillion-stoffet. Han kalte den The Drowning of Anadun, Anadun, oversvømmelsen av Anadune. Og den finnes I tre utgaver. Øyriket Numenor synker I havet alle tre, det sier jo titlen, fra Anadune, det altså Numenor. Ellers det veldig mye som annerledes. Og her må vi liksom holde oss fast kanskje da. Her det ingen silmariller I sikte, ingen, altså ikke en eneste en. Det ingen alvevandringer I Beleriand eller andre steder, eller fra Kuivienen og vestover. Det ingen Noldokriger mot Morgoth I Beleriand, og det ikke sjeldnet I det hele tatt mellom Valar og Alver. Altså alle disse her vesene som ikke mennesker, eller ikke alle, men Valane og Alven og sånn, de bare smørt sammen til en kategori som skifter navn litt da. Det heter Avalai, det kan hette Avaloi, det kan hette Eledai. Men de stort sett borte fra menneskenes verden uansett. Jarendel, altså han kjent under litt sånn vekslende navn, men den sjøfareren da, som I de versjonene vi kjenner I dag kjent for å liksom ha reist vest over havet og skaffet hjelp fra Valane til Midgard. Jeg har en del, han I dette opplegget her bare en menneskehøvding som ber Manave, ikke Manve, men Manave om hjelp mot ondskapen. Men Manave, han avslår dette her på grunn av at Eru, som fortsatt Gud da, han vil ikke ha innblanding I menneskenes sak. Og dermed, det kan ikke bli noen, da blir det ikke noen krig som styrter Morgoth, altså det blir ikke noen sånn vredens krig som vi kjenner fra Silmarillion. Et veldig viktig poeng at hele tanken om at Ar-Pharazôns angrep på Valinor det som fører til at jorda blir rund, det droppet. Det finnes ikke der. I dette opplegget her har jorda alltid vært rund, men det noen dumme og uvitne mennesker som av og til har innbilt seg noe annet. Men altså dette her virkelig helt forskjellig fra det vi kanskje kjenner da. Ok, noen ting her jeg tenkte vi måtte vise, det litt kjedelig bare vise tekst, så vi kan jo se på et bilde eller to også. Her Ted Naismith igjen, altså som har illustrert Silmarillion nok en gang, dronningen av Numenor, som ikke helt enig med sin mann, men som likevel går til grunne I undergangen. Thermiriel, altså hun forekommer også I oversvømmelsen av Anadune. Hun heter litt andre ting. I den første versjonen, så vidt jeg husker, så styrter hun I avgrunn sammen med mannen sin, men I de to siste så hun av den som blir tilbake og angrer da. Men altså det jo et dramatisk bilde da. Ok. Men altså,
hold fast ved denne tanken, det enorme avvik I denne oversvømmelsen av Anadune til det som Tolkien skrev senere, og som vi kjenner så godt fra Ringenes Herre, altså hvor alver og fortsatt til stede og kan snakke med hobbiter og andre. Altså. Hvordan skal vi forklare dette her? Hvorfor var Tolkien villig til å forkaste helt sentrale deler av det han hadde skrevet over så mange år på denne måten her? Her må vi ha I bakhodet nettopp det at Tolkien hadde skrevet på det I mange år. Det var gått nesten 30 år siden han begynte å arbeide med Legendaria, altså under Første verdenskrig. Og 30 år lang tid, og på denne tida så hadde han ikke fått gitt ut noe av dette Legendaria, bortsett fra en håndfull korte dikt, som ingen lesere egentlig kunne skjønne var en del av noe større. Så altså, det var liksom mislykket. Han hadde ikke fått disse greiene ut til et publikum. Og han var I hvert fall ikke bundet av det han hadde skrevet før. Og under skrivingen av Ringenes Herre så var Numenor og de numenorianske eksilrikene Arnor og Gondor, de var blitt stadig viktigere. De var noe som oppdaget Tolkien da, ga fortellingen hans bakgrunn og dybde. Men for at fortellingen virkelig skulle få dybde, så måtte den på en eller annen måte kobles til nåtiden. Altså Tolkien var opptatt av at det han skrev skulle oppleves som ekte. Det skulle ikke bare ha sånn eventyrpreg eller liksom sånn funnet på for moroskyld preg. Han ønsket å gi det autentisitet og dybde da. Så da måtte på en eller annen måte forklares hvordan disse fortellingene fra en fjern urtid, hvordan de hadde overlevd opp gjennom århundrene og årtusenene, slik at vi kunne lese dem nå. Tidligere I Tolkiens legendarieskriving så hadde han operert med en sjøfarer fra middelalderen. Han het flere forskjellige ting, men det vanligste var at han het Eriall eller Elfwine, altså alvevenn, Elendil samme navn. Hadde en sånn sjøfarer fra europeisk middelalder vært brukt som kobling. Denne Eriall eller Elfwine, han kom på en eller annen måte fram til en alveøy vest I havet, og på denne øya så fikk han høre fortellingene om verdens urtid. Og så tok han den med tilbake på en eller annen måte da, til England I Middelhavet. Men nå, med Hobbiten og Ringenes Herre, så handlet ikke fortellingene bare om alvene I urtiden. Dessuten så hadde Tolkien fått mange anelser når det gjaldt å la urtiden utspille seg på en flat jord, stikk I strid med vitenskapelig virkelighet. Vi kan da se oversvømmelsen av Anadune som en utforskning av en helt annen type kobling, altså en eksperiment, nemlig at disse fortellingene som Tolkien så gjerne ville ha fram for et større publikum, hadde overlevd ikke som kunnskap som overtatt direkte fra de lærde alvene, for alvene udødelige, altså hvis de sa noe så måtte informasjonen være sann, for de hadde ofte sett tingene de fortalte om med egne øyne og sånn. Da kunne ikke disse fortellingene overlevd, vært overtatt direkte fra alvene, da hadde de overlevd I menneskelige tradisjoner, sånn som tradisjoner gjør, I menneskelige kulturer. Og da var de opp gjennom århundrene og årtusenene blitt forvrengt og forvansket og misforstått, og veldig mye var glemt. Og da kunne man tenke seg sånn, ikke sant, at alver og valar og som bare glir sammen til en kategori overnaturlig vesen, for eksempel. Hvis man valgte en sånn innfallsvinkel, så kunne I hvert fall noen av de gamle fortellingene med flat jord beholdes, Og da kunne man beholde dem, altså for da representerte de jo ikke sannheten, men da representerte de menneskelig innbildning og menneskelige vilfarelser. Alt dette her, det også den fordelen, så at man nok så lett kunne knytte det til autentisk vesteuropeisk folketro, av den typen Tolkien kjente veldig godt, og som kulturhistorikere og lingvister vet mye om da, om kulturheroer som kommer over havet og bringer goder til menneskene, og om alveland I vest. Og sånt.
I en sånn forståelse så er det helt ok å skrive om Europa og om Asia, og om at menneskene, som her kalt Eruhildi, altså Guds sønner, at de nedstammet fra Noahs sønner i Bibelen, Sem og Jafet. Men altså her er det mange andre muligheter. Samtidig med, nært knyttet til, ja, vi har kommet så langt som dette her, oversvømmelsen av Vanadune, så utforsket Tolkien enda en kobling. Nemlig tanken om at kunnskap fra en fjern fortid kunne formidles gjennom drømmer, at man kunne øve opp evnen til å motta budskap fra andre tider og andre steder i drømmer, da, og at minner og kunnskap, til og med identiteter, kunne gå i arv. En slags reinkarnasjon er kanskje det som treffer det mest da. Hele greia koker ned til en slags mulighet for å reise i tid, men altså helt uten tidsmaskiner. Disse forestillingene som jeg nå snakker om, altså en arvet identitet, arvede minner og sånn budskap på fortiden gjennom drømmer, de hadde allerede vært fremme i The Lost Road 8-9 år tidligere. Men nå, i 1945 og 46, så utviklet Tolkien dette her veldig mye i en fascinerende bok, eller det ble ikke en ferdig bok, men et manus til en bok, som altså en bok som skulle hete The Notion Club Papers, og han skrev ca. 100 sider av den. Her ser vi en kunstners bilde av The Notion Club, som altså, denne boka som Tolkien begynte på da, den foregir å være møtereferater fra denne klubben da, i Oxford, som minner veldig mye om Inklingsklubben, som Lewis og Tolkien og en rekke andre personer i deres omgangskrets var med i. Altså det er mye av Inklingene i medlemmene av The Notion Club. Og det, navnet betyr jo nesten det samme også da. Disse her disse referatene som Tolkien skriver om, møtereferatene, de er datert til 1980-tallet, altså det er langt inn i fremtiden når man er i 1940-årene. Og de ble da tilfeldig funnet, heter det, i 2012 og gitt ut i 2014. Flere av medlemmene av denne Notion Club får biter, små biter, enkelte ord, brokker av beretningen om Numenors fall. De får det på språk vi ellers kjenner fra legendarie, på Quenya, altså høyalvisk, sindarsk, altså groalvisk, og også adunaisk, som opptrer nå for første gang menneskespråket som blir talt på Numenor. Eller de kan få disse brokkene og bitene av fortellingen om Numenors fall som bilder. Igjen så er koblingen til England, til Tolkiens eget land, veldig viktig. Nå vil ikke mytologien da være engelsk bare fordi den handler om England, eller fant sted i England, men fordi den var, for å sitere Verlin Flieger, fordi den var kodet inn i engelskmenns minne. Og disse engelskmennene er altså flere av, eller særlig to av medlemmene av denne her Notion Club. Verlin Flieger forteller omtale her, hun er en av de som har gått mest inn på å skrive faktisk om denne. Ok, vi kan se litt på bildet igjen. I veldig mange av disse her, nesten alle fortellingene om Numenors fall, inkludert The Notion Club, så er denne her forestillingen om at Numenors fall blir forvarslet gjennom skyer i ørneform som ligner ørner da, som kommer fra vest med lyn under seg, og som menneskene skjønner er, altså de kaller det Manbus ørner. Det kommer altså her et truende varsel. Dette her er noe som er et gjennomgangsbilde som forekommer i mange, mange ulike utgaver. Men ok. Nå har vi jo beveget oss ganske langt bort fra selve andre tidverden kanskje, så jeg skal get on with it.
Tolkien, han droppet han disse drømmetidsreisene og serieidentitetene som kobling. Men altså, det er interessant å tenke over at okay, det behøvde han ikke ha gjort da. Han beholdt muligheten for å bruke denne sjøfareren fra middelalderens England. Han beholdt den som en mulighet i noen år til. Og så ga han helt opp å forsøke å innpasse legendariet sitt i et moderne astronomisk verdensbilde. Så liksom det at jorda skulle ha vært rundt hele tiden, sånn som vitenskapet sier den har, det ble for vanskelig, eller det krevde for mye, og han ga opp det. Så nærmer oss ting som vi kanskje kjenner. Da Tolkien skrev Akalabeth, altså en av tekstene i Silmarillion, fra senhøsten 1948 og utover, så gikk jorda nok en gang over fra flat til rund ved Numenors fall. Sånn som det er forklaringen på at jorda er rund. Da. Og den tidligere Silmarillion-tradisjonen er inne igjen, på en sånn måte at alle i den fortellingen vet godt forskjell på Valar og Alver. Altså, Valar er jo nærmest som guder, jeg kallte dem englemakter i sted. Og dette her er ment å stå for en sann tradisjon, altså Akalabeth, basert på solid alvisk førstehåndskunnskap. Men dette aspektet, det var av de tingene som gikk med dragsuget da Tolkiens sønn Christopher redigerte Silmarillion for utgivelse i 1977. Altså for, det står faktisk i disse Silmarillion-teksten at det er fortalt til Elfwine, men det kutta Christopher ut fordi han synes ikke at det passet inn. Og det gjorde det for så vidt ikke da. For det er jo sånn at det ikke passer så bra sammen med den koblingen som da allerede var etablert i og med utgivelsen av Ringens brorskap, som vi, altså første bok i Ringenes herre, nemlig at koblingen var å finne fordi Vestmarks røde bok var på en eller annen mystisk måte overlevd til moderne tid. Hvor disse fortellingene, skrevet ned i Gondor mye, og Findegil kongen skriver, sånn, altså hvor den hadde på en eller annen måte overlevd, og den kunne umulig stamme fra Elfhorn. Men, merkelig nok, altså sent som midt på 1950-tallet, så hadde ikke Tolkien gitt Elfhorn helt på båten, så det er også en sånn spennende ting da. Ok, vi skal videre. Andre tidverv, forstått på samme måte som i Akalabeth, dukket altså opp i en annen del av Silmarillion, i Om maktens ringer og tredje tidverv, som også på en eller annen måte, eller en eller annen versjon, fantes i høsten 1948. Det er i denne teksten da, at maktens ringer klart skrives inn i historien, altså de har ikke spilt noen rolle der før, sammen med krigene mellom Sauron og alvene, som liksom er det andre som skjer da i andre tidverv, som ikke har med Numenor å gjøre. Altså, det er skrevet her at andre tidverv bygges noe ut, og det er jo da disse her at Sauron reiser seg, og han strider mot kriger mot alvene og taper, og maktens ringer smis. Og det er da vi kan få, altså, da får vi vite litt mer da, eller da fylles andre tidverv litt ut. Fylles blant annet ut på det vi ser på midten her, av det bildet jeg viser nå. Altså vi får en figur som Celebrimbor, som vi jo kjenner fra Ringenes herre, altså en av dem som i andre tidverv smidde maktens ringer, men som altså her er en av dem som lar seg narre av Sauron, som på denne tiden er i stand til å anta en vakker skikkelse. Så her ser vi Sauron i tre versjoner. Først blir han lokket over til den dark side av Melkor, senere kalt Morgoth. Og så er han da selv en som forfører folk, nemlig Celebrimbor i andre tideverv. Og så ser vi da hvordan han klarer å narre kongen av Numenor til å, eller lokke og friste ham til sin jakt på det evige liv da, til å dyrke Morgoth i Numenor. Og vi ser røyken av menneskeoffringene som foregår i dette skrekkelige Morgoth-tempelet da, utenfor vinduen her, ifølge kunstneren. Ok.
Men altså andre tideverv blir bygget ut. Og neste stasjon da, det av tekster om andre tideverv, det kronologien, altså beretningen om årenes løp, eller hva det heter, i Ringenes Herre, som Tolkien gjorde ferdig under, ja, fortellingen om årenes løp, står det her, som Tolkien gjorde ferdig under hardt tidspress, før Atter en konge skulle gis ut i 1955. Og arbeidet hans med den viser nok så tydelig, eller bekrefter helt klart inntrykket av at andre tideverv hovedsakelig var en transportetappe. Rammen for hele tidevervet, det kongerekka i Numenor. Og tidevervet liksom, ja, rammet inn av stort sett navnløse konger, som har en gjennomsnittlig regjeringstid på så og så mange år, liksom, som bare et nummer i rekken for å fylle opp, så man kommer opp i 3000 år eller noe mer. Først etter hvert så kommer det inn noen supplerende opplysninger om disse kongene. Underlig nok så er det nettopp i den hektiske perioden, akkurat da Ringenes Herre skal bli, gjøres helt ferdig, at Tolkien tok seg tid til å skrive den ene av bare to sånn spin-off-fortellinger som satt til andre tideverv, altså fortellinger som ikke har med den hovedhistorien som ender med Numenors undergang da. To sånne fortellinger, den ene den som heter Tal Elmar. Den handler om hvordan ankomsten av numenorianske skip til Midgards kyster, hvordan det blir oppfattet av de stakkarene som bor der, nemlig hvordan det blir oppfattet av folket i Agaråsene, og de skildres ikke på noen veldig gunstig måte, de skildres som hissige, ganske primitive. De dyrker jorda, men de vet ikke hvordan de skal bruke en pil og en bue og sånt noe. Denne fortellingen, den kom ikke lenger enn drøye 12 sider. Tolkiens notater viser at han ikke ante hvor den egentlig skulle plasseres i tid heller. Altså, andre tideverv er jo godt over 3000 år langt, men altså Tolkien visste ikke hvor dette hørte hjemme da. Ok, nå nærmer vi oss slutt. Den siste gruppa av skrifter som spesifikt knyttet til andre tideverv skrev Tolkien sannsynligvis rundt 1960. Det snakk om den ganske lange, men selvsagt veldig ufullførte fortellingen om Aldarion og Erendis, og to tekster som hører til den da, nemlig den som heter en beskrivelse av øyriket Numenor, og Elros' etterlinje. Alle disse her trygt i ufullendte fortellinger, så de for så vidt ikke så vanskelig å få tak i. Aldarion og Erendis, den en veldig interessant fortelling på flere måter, synes jeg da. Den mer inngående psykologisk og moderne kanskje enn de fleste andre av Tolkiens fortellinger, og det viser andre sider ved hans fortellerevner. Og bare sånn for de som har lest den da, altså de fleste lesere av den fortellingen, de regner sannsynligvis Aldarion, altså Numenors kongs kronprins, regner han som skurken da, og ufølsom overfor kjæresten sin, sånn, regner som skurken i historien, helt fram til slutten, eller nær slutten, da han kommer med et brev til kongen i Numenor fra kong Gilgalad i Midgard, og deretter, fra da er det Erendis, altså kjæresten hans, som framstår som den som ikke helt skjønner hva som må til da. Men altså, det er ganske snedig gjort. Uansett, vi kommer nok ikke livet i Numenor nærmere enn gjennom Aldarion Erendis. Kanskje kommer vi heller ikke nærmere Tolkiens syn på kvinner, altså Erendis er en slags feminist da, eller hans syn på pasifisme. Altså her er det ganske mye å hente. Ok, dette bildet igjen et fra Ted Naismith, altså Aldarion, dette tidlig i historien hvor Aldarion, som blir en stor sjøfarer, liksom, vender tilbake for en av sine aller første, eller sin første reise til Midgard fra Numenor. Ok, vi må nevne fortellingen om Galadriel og Celeborn. De opptrer jo i Ringenes Herre, altså det vet vi alle. Da må de skrives bakover inn i historien,
og som en del av det også inn i andre tidverkshistorie. På grunn av at siden de stammet fra første tidverv, så måtte de jo ha vært der og kan ha gjort et eller annet i andre tidverv. Så da måtte Tolkien finne på det. Som vi da kan lese i ufullendte fortellinger, så rakk aldri Tolkien å bli ferdig med det. Han klarte aldri å bestemme seg for akkurat hva som skjedde med Galadriel og Celeborn. Og nå det aller siste han skrev i sitt liv, altså høsten 1973, det var faktisk en fortelling om Galadriel, og typisk nok for Tolkien, en fortelling som brøt ganske mye med det han hadde skrevet før, og som ville krevet veldig, veldig mye omskrivninger hvis han skulle gjennomført. Ja vel, nå er dere sikkert lei av å høre på meg, men så vi skal prøve å se det fra et litt sånn større avstandsperspektiv. Det der var liksom gjennomgangen. Hva mer kan man si? Fra Wayne Hammond og Christina Skull så knabber jeg observasjonen at andre tidverv er den eneste delen av legendariet hvor mennesker har hovedrollen. Man kan diskutere hva det betyr, men jeg vil nevne at det er et veldig tydelig gjennomgående trekk i alle de tidlige tekstene om andre tidverv, at alvene enten er svunnet helt bort fra menneskens verden, eller at de er i ferd med å gjøre det. Så de spiller ingen stor rolle. Det kan hende de er tilbake nærmest som en slags skygger eller spøkelser, men det er nesten bort. Og det er et ganske tydelig trekk. Et par andre påfallende trekk er visuelle. Altså Tolkien skrev ofte ut fra sånne bilder han hadde i hodet sitt, som var veldig sånn klare. Tolkien må ha sett veldig klart for sitt indre øye, både de truende ørnene fra Vestens herrer, som vi så bildet av i stad, som fyller himmelen over Numenor i Numenors skjebnetime. Han må også sette tydelig for seg Ar-Pharazôns enorme krigsflåte, med master som en skog og med banner og seil i klare farver. Det er helt opplagt ut fra måten han skriver på at dette her er noe han ser for seg. Den ydelige kretsingen om Numenor og Numenorianernes sjøferder forteller helt opplagt noe om Tolkiens ønske om å skape forbindelser mellom legendarie og ekte europeiske tradisjoner. Han ønsket ikke bare å lage en kobling til den antikke Atlantis-myten. Det er mye å si om myten om Atlantis, som vi finner hos Platon, men vi har ikke så mye tid i dag. Men altså, det ville han jo. Og han, altså det fallende Numenor ble kalt Atalante på Quenya. Og Tolkien insisterte jo på at det var en ren tilfeldighet. Det får vi jo tro hva vi vil om det. Men altså, det var ikke bare den Tolkien ville koble til. Han ville også koble til disse forestillingene jeg nevnte i sted om kulturheroer, om konger som kommer fra havet til menneskene med korn og med lærdom, altså om hvordan man skal bygge, om hvordan man skal utvinne metaller, altså jordbruk, altså alle sånne ting. Han vil også koble til folkelige forestillinger om opplevelsene til sjøfarere, altså Sankt Brendan, en isk munk, som det er mange fortellinger og legender rundt, er en av dem. Til og med skikkene med skipsbegravelser, som vi hadde i Skandinavia, som også til dels forekom på de britiske øyer, det er noe som de seriøst dødsfikserte numenorianerne driver med i Midgard i noen av tekstene. Altså for numenorianerne, det er noe vi vet fra Silmarillion og ufullendte fortellinger, og også fra Ringenes herre faktisk. De er veldig opptatt av døden, og det blir liksom besatt av tanken om å forlenge livet, og altså helst bli udødelige, og det er det som fører dem til fall. Ok, en annen observasjon, det er en god gammel traver. Legendarie og Tolkiens liv er veldig tett sammenvevd. Både The Lost Jode og The Notion Club Papers har sterke selvbiografiske trekk, altså veldig sterke. Og man kan faktisk undres over om noen av spekulasjonene om drømmer og budskap fra fortiden kan ha vært alvorlig ment fra Tolkiens side.
jeg går ikke inn på det, men altså det er han formulerer seg på litt rare måter rundt det. Ellers det veldig spennende å se hvordan også dystre trekk fra 1930-tallets Europa så å si plasseres inn i Numenor, den gang Saurons innflytelse tiltar, altså i The Lost Road. Her har vi altså bilder av stalinismen og fascismen og nazismen, som på en måte altså hvordan de virker på folk og propaganda og sånn, som på en måte plassert inn i Numenor. Ok, kan vi konkludere nå? Jeg forsøker litt grann. I Legendarien så andre tidevær viktig først og fremst for å gi bakgrunn til Ringenes Herre. Og det ble nødvendig å ha et andre tidevær for å fylle gapet mellom første og tredje. Likevel altså, hadde dette tidevervet en selvstendig kjernefortelling, som nemlig Numenor, som slukes av havet som følge av et opprør mot Gud. Og altså dette bildet av et land som drukner i bølgene, det har Tolkien sannsynligvis hatt fra før, men han skriver ikke noe om det før etter 1936. Tolkien skrev i 1956 at Numenor rett og slett var det manglende mellomleddet, han sier faktisk en missing link, mellom urtiden og menneskenes tid. Og så, etter at skrivingen av Ringenes Herre kommet i gang, så utvikler andre tideverv og denne nye boka, altså Ringenes Herre, seg samtidig og i gjensidig avhengighet av hverandre. Charles Knaud, en mann som har holdt på med Tolkien i veldig mange år, han har skrevet at Numenor introduserer til legendariet tanken om at, og jeg siterer, det var en god del av ubeskrevet historie mellom alvemytenes tid og vår kjente historie. Og sånn sett så det veldig, veldig mange år og veldig, veldig mange blanke felter for en tv-serie å operere i. Og da takker jeg for oppmerksomheten, for det der var trent det jeg hadde tenkt å si.